Jeg har ikke tatt feil, det ble 18 år på onsdag. Jeg har fått en vanvittig julegave. Jeg ble 20. Bursdaggave. 20, unnskyld. Jeg mener jeg 18. Nei, det dårlig, dårlig intervju. Ja, bare for å ville deg litt. Hva føler du nå? Nei, skal jeg kjøre sitt på meg hest? Det blir jo noe nytt. Så, og hvor hesten da? Står der. Den hesten rykte på seg for å være jævla sinna. Hva føler du da? Ja, jeg vet at jeg kan få litt juling, men jeg tar det som det kommer. Ja. Ja. Lykke til. Takk. Ja. Hør Erle, han roper. Ja, takk til Jan Erik. Han var fornøyd.